Ja, hola amigos. I dag skal vi på denne ølfestivalen som vi snakket om I går. I dag det noe litt mer folk, for det ja, de fleste har jo fri på lørdager, så det nok liv å røre I dag. I går så midt på dagen, midt på en fredag, temmelig stille. Men før vi går på denne ølfestivalen, så la vi sjekke konkurransen I lokal-tv-markedet her I Merida. Ja, dette bildet sendte via Extremadura kom hele dagen I går. Og nå har de begynt lørdagen nok med det samme bildet. Og den andre kanalen, det ikke så mye bra program der heller, Televisjon Extremadura. De har en helt svarte skjerm, de har ikke engang logo på luft og ingenting. Kanal 30 Merida, de har jeg aldri nevnt, for de jo ikke lokale. Men altså, de hette Kanal 30 Merida, men de sender bare reklame. Så har du altså Televisjon Extremenia med svart skjerm. Og via Merida, via Extremadura kom Merida, med dette fantastiske stillbildet her, som jeg tror at fra filmen Cleopatra, så de begynte å sende sent på torsdag kveld. Så har altså videoen låst seg midt I filmen. Og så har det ikke skjedd noe mer siden. Så får vi se hvor lang tid dette bildet står på lufta da. Det egentlig litt sånn... Det litt skandale, det ikke det da? Helt tydelig at det trengs mer konkurranse I lokal-tv-markedet I Merida. Det ikke tvil. Det fint vær at det går på ølfestival. Bare se her. Ha en riktig fin dag. Værmelding for Merida, lørdag 3. mai. Det en kjølig morgen med bare 12 grader, men temperaturen skal raskt stige til 26 grader, så det blir ikke like varmt som det var I går, men det skal ikke være lenge før temperaturene tilbake på et normalt nivå. For de som ligger like reggen, det kanskje mulig å finne noe I Baskeland, men ikke mye. Det heller ikke mye skyer I Spania. Verre ser det ut I Norge. Jeg håper Norsk Fergeradio ble ferdig med opptagene sine I Stavanger før disse skyene kom og fjernte solen der. Temperaturprognosene ser bra ut. Det blir høye og gode temperaturer uten noen plagsom varmebølge. Da får alle seere av ETV Merida ha en riktig god helg. Vi viser nå noen bilder tatt litt over 8 I morges.